hang en gitar på veggen. Så var jo kameratene mine der, og vi tog ned gitaren, og jeg stemte i en sang, Jailhouse Rock. Det slo så godt an at verden spørte om jeg ville komme og synge flere ganger. Og siden har det gått slag i slag da. Etter hvert så fikk jeg meg et navn. De kalte meg jo bare for Elvis, fordi at jeg begynte etter hvert å greie meg som Elvis og kle meg som Elvis. Farge håret mitt og prøvde mest mulig etter å ligne Elvis. Så det kom jo ganske naturlig da de kalte meg for Elvis, og det hadde jeg jo ikke noe imot. Men for å få et levebrød her og satse på det, så må jeg utvikle meg til å bli blant de beste til å synge Elvis. Det mener jeg at jeg kan klare. På scenen så er jeg 100% Elvis. Ser jentene inn i øynene og kanskje hiver et tørkle til dem og sier: Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Så jeg elsker å flørte med særlig jentene på scenen. Det liker de. Elvis er død, men musikken hans, den kommer aldri til å dø ut her på jorda. Den kommer alltid til å bli fanget opp av generasjon etter generasjon. Og jeg håper å føre Elvis sin sang videre. You know how can you find one more little love, if you can come around, at the least please a telephone, don't be cruel, too hard it's true, baby here for me you're mad, there's something we might say, please don't forget it back, if you look right ahead, don't be cruel, too hard it's true. Men det er jo noen folk som tror kanskje jeg er litt sprø. Men det bryr jeg meg ingenting om, for det er at jeg vet hva jeg gjør for noe. Why should we be apart? Really love you, baby. It's my heart. Thank you very much. I appreciate it. Thank you very much. Thank you very much. Den britiske